Og vi skal avslutte dette her, naturligvis. Her er det hele omme. Roy Helge Olsen, her blåser han. Det er Brann som møter Rosenborg i finalen. Takket være denne skåringen av Per Ove Ludvigsen. Vi er snart tilbake med intervjuer, jubelscene og alt etterpå stoffet fra Molde stadion. Cupen presenteres.